Okay. Back to game, Dämon. Der Mai und der Kaffee und nur Erde, zum sagt. Back to game. Ich nun mal, Signalbig. Ich habe auch der Big put a long and winding road. Der habe ich gemacht, weil ich dem es gar heller für mich gar vorbereite. Nein. Der, ich habe sechs an die da. Mich gar vorbereite. Wo resten henne da? Mich gar vorbereite et aldri so lite. Hus. Mich gar bygge et hus. Ett fint lite kvitt Sörlandshus och då, nu ska jag visa först. Där, se de. White stained clay. De har jag då farga vita ved att jag har brukt bone meal. Och bone meal har jag ju faktiskt en del av. Så nu ska vi se om inte det kommer till oss och gå bra med de andra, visst inte de gör det här. Så må jag skaffa mer bone meal och det då går jag bara i en eller annan kista. Sån är det. Ska vi se. Bone meal i mitten och harden clay runt. Ska vi se, men det var egentligen fel för det skulle vara sån. Här är harden clay runt. Och tre där och många. Se här. Mange. Nå tror jeg faktisk... jeg trenger mer bone meal. Ja vel, det er enda mer. Det er bare jeg trengte faktisk mer bone meal. Da må vi bone meale litt her. Der. Bone. Vi tar halvparten av de og bone mealer de. Sånn. Der. Det var mye. Det var väldigt mycket bone meal. Okej, men vi kan fortsätta med. Vi kan bygga sån där kläjhus i det oändliga. Hvis vi nu tar bara en enaste bone meal upp i det. Och så kläjer vi runt här. Sån och watch it. Ja. Sån. Och så kommer det flera här efterhvert, när man släpper upp för bone meal. Jag har varit och gravt, som ni kan se så har jag varit och gravt lera bort i ett vatten här. Jag gick på the long and winding road och så kom jag till ett vatten där jag måste dyka långt ner för att skaffa bone meal. Så då gjorde jag det och det stackars. Hvor skal det huset ligge? Det skal ikke ligge ned på her. Det må ligge oppå her. Men hvor stort skal det være? Et sånn et lite hvitt hus, et lite sørlandshus, eller et eller annet sånt, et lite hus i hvert fall. Da trenger vi ikke disse faklene, fordi da kommer det komme fakler. Men, jeg skal ha pinner i hjørnene. Pinner i hjørnene må vi ha, så av går igjen. Vi starter med de pinnene vi har, og jeg har først så tenkte jeg kanskje at jeg skulle slå til med noen spruce-pinner, men de er så veldig, veldig mørke i forhold til det hvite. Og så tenkte jeg at de egentlig er finere sammen. Men så var det det at det er brunt og, altså, den hvitfarven som vi her har, den er ikke helt sånn som han formelt sett skulle ha vært, men han er der, og jeg synes at han er fin, og vi får, nå skal jeg si det, ikke bare si det denne ene gangen, vi kommer til å få et litt rosa hus, for som dere ser, det er hvitt, melken er hvitt, det er white stained clay, og den var jo utgangspunktet ganske sånn brunlig-oransje. Så den måtte bli sånn som det. Men det er helt greit.
men vil den passe bedre sammen med den enn med den, enn med den, enn med den. Skal vi se. Her må vi kvitte oss med noe som ikke vi trenger. Sånn. Der kom det tilbake igjen, ja. Det er sånn det pleier å gjøre. Men vi må teste det da. Vi må teste det. This is a test. The sun is going down and this is a test. Imens jeg tester, så kan vi snakke om hvor stort dette huset skal være. For jeg tror at 5 i bredden kanskje blir litt lite, og 7 blir litt mye. Men jeg hadde lyst til å ha en midt, hvor jeg kunne ha en dør. Nå skal vi se. Nå skal vi først ta vekk den, sånn. Og så skal vi ta den og legge der, sånn. Ja, den kan bare være der. Og hva er mye rart her? Ok, the sun is going down. Så da må vi prøve med en 7er først. Og da prøver vi den mørke siden vi har flest av den. 2, 3, 4, 5, 6, 7, og så en til. Dette blir et veldig, veldig. Og så dør det. Skal vi se. Vi har ikke hakket mer. Vi har borthakket hakken. Sånn. Og der. Blir det egentlig et litt for stort hus? Nei, det gjør det ikke. Skal da det egentlig begynne her inne? Ja, det skal det, men da skal ikke vi være så dumme at vi flytter de som vi allerede har plassert der. Vi skal flytte de få. Det er en få. Den setter vi der. Det vil si vi skal sette den. Nei, den mørke er finere. Yes, den mørke er finere. Det er bare å innrømme. På tross av at det var mest praktisk å ha det, så var den også finere. Det var et slags tilfeldighetsmirakel, eller et styrt mirakel. Og sånn skal det være, men vi skal sove. Ok, ok, sove, sove, sove. Da kommer jo ingen her, for her har vi jo... Man har jo fikst det. Det er jo lys overalt her. Det er innesperret med et innesperret hestebarkområde med lys overalt. Der. Og så var det hvor langt opp dette skal være. Det kan ikke være så fryktelig langt opp. Man har ikke så mye klei. Og det spiller ikke noe. 1, 2, 3, 4. Det kan ikke være 5, 6, 7. Det må være mer enn det. 8, 9. Få se på det huset. Ja, det er stort nok. Sånn. Og så var det... Fyre, fem, seks, syv, åtte, ni. Men nå telte jeg antagelig ikke riktig. Det gjorde jeg. Det var et mirakel at jeg gjorde. Så skal vi beregne vinduene allerede her og nå. Det gjorde jeg ikke nå, men jeg skal gjøre det for det. For det skal være et vindu på hjørnet her. Sånn. Og her da. Sånn ble det. Ble det rett? Det ble utrolig rett. Og så skal man bare ha 3 i høyden der, og så skal man ha resten, skal man ha pinner. Yes. Det var gavlen, og det har gått veldig mye. Så har vi, det må vi ha, og så må vi ha vinduet der. Jeg er redd for at vi må grave mer klei. Jeg er veldig redd for det. For dette, det suger klei dette her. 2 der, det må være likt. Og 3.
Fridersson. Det var noen teite vinduer, ikke sant? Jo, så da må man ha vindu der også. Mye vinduer ble der i dette huset her. For hvert eneste vindu så sparer vi klei, har du tenkt på det? Vi skal ikke ha dør bak her, nei. Men vi skal ha vinduer. Sånn. En ut. Nei, men må ikke ha to ut. Vi skal ha en ut. Sånn. Sånn. Hulaveis. Og så sånn, og så vindu der. For hvert vindu så sparer vi klei. Og man har gravt, og man har gravt etter denne kleien. Her skal der en sånn, og så skal der vindu. Hoppla. Og så, her, det er mer her, det er mer, og så kommer det flere ned det. Dette kan komme til å gå ganske bra. Sånn. Sånn. Dette kommer til å gå, bli ganske bra. Disse vinduene skal jo da være litt sånn små, siden det er et sørlandsk hus. Så da må vi gjøre sånn, der. Og vi skal gjøre sånn der, i stedet for å legge en masse med ved der. En shit, skal vi se. Vi har nok klei når vi gjør det på denne måten her. Så spørsmålet, har vi for mange vinduer? Nei, vi har ikke for mange vinduer. Det går ikke an å ha for mange vinduer i Sørlandshus med klei. Skal vi se. Inne blir det da sånn. Det er et passelig lite stort hus. Det er et helt passelig lite stort hus. Og denne her, der må vi opp. Så er det spørsmålet om hvor taket skal ligge hen. Taket kan jo... Taket kan bare... Taket kan ikke ligge sånn. For hvis jeg legger tak, taket må begynne der og så på den. Eller vi kan ha taket går ifra pinnene. Men da må man ha pinner borte ved det som skjuler den. Da, sånn at man ser det. Det må man faktisk finne ut av. Det må man også finne ut av. Her var mye å finne ut av. Skal vi se. Dirt. Vi prøver oss her på denne siden først. Vi prøver oss på denne siden først. Sånn. Så går vi opp og her. Hopp. Og så må vi tenke tak. Og hva slags tak skal vi ha på et hus som dette? Jeg mener det. Hva slags tak kan vi ha? Det var ikke flere, men vi har her borte. Tre tak, altså når det er, hva har vi på det andre kleihuset her? Vi har to kleihus. Nei, egentlig ikke. Vi har det blå kleihuset, og det har stone bricks tak, fordi at det er blått. Men det er ikke det vi har nå, det er ikke blått. 64. Veldig bra, kom fra skogen. Jeg har reist, og jeg har reist med hest. Ikke med esel denne gang, men med hest. Og jeg har funnet ut at det gikk an å komme ganske langt på denne her, og den er på feil vei. Men øksame, I know it. Sånn. Det er... Vi har kommet ganske langt, og... Likte jeg egentlig dette her? Nei, det kan vi ikke. Vi må ha den lenger opp. Det var ikke fint. Det får bare bli løye med taket her oppe. Men tak er løgn uansett.
Det er ingen som liker tak. Sånn. Men jeg må opp igjen, jeg må opp igjen. Skal vi se. Come on. Ja. Veldig oppskaket ble jeg nå over at det systemet ikke gikk an. For det betyr nå at jeg faktisk ikke er helt sikker på hvordan dette blir. Opp her med deg. Sånn. Og så må vi, og ja, så hopper vi opp der. Så gjør vi sånn. Nå er jeg litt spent da. Japp. Og så her. Og vi gjør sånn, og blir det for mørkt dette her? Please tell me. Kan vi se. Please do tell me. Blir det for mørkt, og hvordan skal vi få et skikkelig tak på det lille huset? Dette går fint, vi har nok. Så lenge har vi vært ute i skogen og hogd trær for å få plass til veien, at vi rett og slett hadde nok sprucewood til hele ramene her. Nå må vi ned og se hvordan det ser ut. Og jeg skal til og med gjøre det på den safe måten å hoppe ned på dørtliften, sånn. Det vi var nede nå. Så ser vi her. Ja, det er bra. Det er helt bra. Det er bra nok. Og da kommer altså taket til å begynne på den. Da blir det ikke akkurat så lavt som jeg hadde tenkt det skulle være dette Sørlandshuset. Men gjør det egentlig noe? Det ble ikke så lite som jeg hadde tenkt heller, men det er jo så tjukke vegger på disse Minecraft-husene, at det er ikke så lett å få til. Men jeg kan ikke se for meg at vi kan ha et tretak på den mørke sprusen. Vi kan ikke ha et sprus, vi kan ha et sprustak. Kan vi ha et sprustak? Skal vi se om hvordan det blir med et sprustak? Skal vi rett og slett ta og teste hvordan det blir med et sprustak ved å omgjøre noen spruspinner til spruceplanker og så til. Der har vi spruceplanker. Der har vi nok spruceplanker til at vi kan teste. Og alt dette her, det hiver vi vekk. For det skal vi ha med når vi skal ut. Og der er det spruce mot stairs også. Når vi skal ut i natur, den trenger vi ikke mer. Når vi skal ut i naturen og bygge videre, da skal vi ha med oss noen stone brick slabs og greier og greier. Og hva var det med den? Ok. Og disse greiene og greiene, de skal vi sove. Vi skal sove. De skal vi ta oss og legge ut på den nye veien hvor det mangler en del ting. Se her, det var faktisk ganske fint lys på det nå da. Og det var jo alt for nært signalbygget. Det var det jo bare. Men det er det ikke noe vi gjør med. Jeg får lage noe rundt som gjør at signalbygget blir helt usynligt. Men soving, det var det vi snakket om her. Soving er tingen. Når det blir mørkt, så sover vi. Og himmelen er klar og fin, og det er vår i Norge og på Hestemarker, begge steder. Det var et annet hus. Skal vi se, det er nå vi skal prøve å legge faktisk Los Sprucesos. Vi må lenger opp. Ja, for de må jo ut på her. Ja, det skal de. De skal ut på her. Spørsmålet er bare hvordan det ser ut på her. Så ut forbi der. Jeg tror rett og slett at det går an. Jeg skal ikke påstå at det er ideelt. At det er det vi har lett etter hele livet. Men jeg tror det går an.
skal vi se. Den gikk ikke an. Den var litt sånn, den var litt for hastig. Her skal du ligge sånn. Så må vi se, og hvordan lager vi arkene da? Vet du hva, de arkene må man faktisk lage av, ja, vi må klatre opp igjen her. Men jeg må gå tilbake igjen, for jeg sto alt for tett på. Sånn. Arkene må være av klei. Det skjønner jeg nå. For nå kan vi ikke ha flere. Vi kan ikke ha flere materialer her. Dirt lift meg her, dirt lift meg der. Sånn. Opp med seg. Ja, vi må det. Vi må ha klei på arkene, og de arkene kan vi allerede nå begynne å sette opp når vi har farget kleien. Og det tror jeg kommer til å bli en ganske ok klei, hus og ting. Skal vi se, men nå før vi tar og pauser hele greia, det går ikke an å bygge et helt hus på en eneste episode. Så lange episoder kan vi ikke ha. Og jeg skal springe mye frem og tilbake og på et relativt ganske fint sted. Og her er det flere klei, og vi har flere bone mealer, og vi skal farge dette her også. Come on, sånn. Syv igjen der. Men vi har her borte, en T, tre T faktisk, så vi kan få enda mer, skal vi se, sånn, og ja, det går bare rundt en gang da, sånn, 40, da har vi nok til arker, da skal jeg prøve å se hvordan arken blir seende ut, før vi avslutter dette, så har vi lagt til og med nesten et helt hus, og så en ark, og så er det bare det kjedelige tak igjen. Skal vi se. Over her. Men jeg må ha mer dirt. Jeg må ha mer dirt, og med mer dirt. Hvis jeg skal få mer dirt, så må jeg ha mer det som ligger her så lenge. Sånn. Jeg må lage noe veldig fint rundt her som tar oppmerksomheten vekk ifra det feilet nabolaget. Her var det ikke noe mer dirt som ikke var der fra naturens side. Sånn, skal vi se. Her skal vi opp. Yes. Så her skal det ligge først en. Vi må gå bort her. Tak, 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 sånn. Den er riktige. Så kommer der en klei. Så kommer der en tak, og så kommer der en klei til. Og da har vi antagelig begynt å nærme oss midten. Skal vi se. De må ut her da, men og de kleiene der, de kommer lenger frem enn de andre kleiene. Så hvis vi da tar og vent litt. Nå skal vi juksa det her. Fy, men ok, av og til må vi juksa. Sånn, og klei, og juks. Nei, det var ikke juks. Og klei. Sånn. Nei, vi må enda en opp før vi er i midten. Og da må jeg ned der. Ok, vi tar en av gangen. Sånn. Og der. Så dere den? Så dere den? Men den var tåbelig fordi at jeg må jo ned og her og sette opp sånne kleier.
Ja. Sånn. Og så, og dette skal på den andre siden også, så det mulig vi må ha mer klei faktisk. Og så skal man ha en please yes. En please yes skal man ha her, sånn. Det den som ligger der. Og da skal man gå ned og se hvordan dette kommer til å se ut. Bortsett fra at det må jo stikke litt ut her også. Sånn. Der, og litt ut, og det går ikke an. Vi hopper ned. Sånn. Ok. Ja, da må jo være vinduet der oppe også. Så vi må nå klatre opp en siste gang, for oss, hvis vi virkelig vil se hvordan kleingen ser ut. Så må vi opp en siste gang her. Det blir ikke siste gang da, men før vi gjør noe mer. Så er det nå, da spørsmålet om å få den til å se ok ut ved å gjøre sånn og sånn. Dette er en test. Så det kan vi gjøre noe med. Vi kan ha et høyt vindu der, og så sparer vi klei. Skal vi se, der, ja, nei, vi kan ikke gjøre det sånn. Men det er ok det at den stikker frem i forhold til den andre, men det ble et digert hus, og det der oppe må man ha et høyt vindu, man kan ikke ha det puslete vinduet der. No way. Sånn, ok, da sier vi det at dette huset i realiteten er ferdig uttenkt. Og hvis vi får det litt grann fint rundt det, så kan det bli veldig bra. Og det ble sinnssykt trangt i forhold til det dumme signalbygget. Men ok, vi skal bygge noe imellom der som gjør at de ser ut som de ikke hører ihop. Det er bra, da må vi faktisk si at det var hele episoden, og det var en kjempelang episode. Og, men vi har bygd et helt hus, så ikke klag. Det er flott. Skal vi se om vi kan gå og kikke på det en liten gang til for å se det sammen i sammenheng med det øvrige. Så da ser vi på det herfra, så har vi alt. Sånn, ja. Ha det bra!